Hei, jeg heter Kurt Vidar, og til jul i år så ønsker jeg meg mer kvalitetstid med Arne. Han er blitt slapp i lukkemuskel, men det hjelper som regel å denge han i hodet med et vaffeljern. Og så ønsker jeg meg at han Harberg skal begynne å følge arbeidsmiljøloven. Spesielt nå så han ikke lenger går rundt og er sur på grunn av Albert Kukfjert. Hvis du nettopp ble forvirret, så bør du se her Harbergs det mulig. God jul! Hei!